Den kunstner som interessert i landskap i en høyere forstand, må utøve forsakelse. Han må ikke bekymre seg for det som det store flertall av uopplyste mennesker vil, men bare søke og strebe etter de guddommelige ideer. De befinner seg i sfære som ikke kan være av denne verden, selv om han ser på verden som natur med kjærlig blikk. Året før den tyske billedkunstneren Carl Gustav Carus skrev disse ordene, ble Lysets maler Lars Hertervig født. Lars Hertervig er i dag regnet for å være en av 1800-tallets fremste landskapsmaler i Norge, men store deler av Herterviks produksjon ble ikke akseptert av hans egen samtid, og kunstneren ble omtalt av Alexander Kielland i 1893 som en efterglemt. Først i 1914, 12 år etter Herterviks død, ble hans arbeider tatt fram fra glemselen og applaudert. Herterviks landskapsskildringer i olje på lerret ble endelig forstått og godtatt. Men det skulle gå ytterligere flere tiår før hans sene produksjon, papirarbeidene, fikk samme anerkjennelse. Lars Hertervig ble født på Borgøy i Tysvær i 1830, som den tredje av 9 søsken. Foreldrene drev et lite gårdsbruk her, men i 1837 flyttet faren med seg hus og familie til Rosenberggaten 38 i Stavanger, hvor familiens hus ble satt opp igjen. Familien var tilhenger av kvekermenigheten Vennernes Samfunn, og som 8-åring begynte Hertervig i lære ved kvekerleder Endre Dahls snekker- og malerverksted. Brødrene Aanensen overtok verkstedet i 1844, og da Hertervig som 19-åring fikk sin første tegneundervisning, fortsatte han som malersvenn i firmaet. Den videre utdannelsen fikk han påkostet av 4 velgjørere fra Stavangers fremste borgerskap, med grosserer og skipsreder Hans G. B. Sundt som hovedvelgjører. Det skal også ha vært Sundt som i sin tid oppdaget Herterviks talent. Foreldrene var imot at sønnen skulle reise ut, og den unge Hertervig skal i den anledning ha sagt: «Enten kommer jeg ikke til å tjene det tørre blad, eller så kommer jeg til å bli en berømt maler.» I ettertid ser vi at han fikk rett på begge punkter. 10. desember 1850 melder han seg som aspirant ved den kongelige tegneskole i Kristiania. Her er han elev hos Johannes Flinto og Joachim Frick. Han får også veiledning av Johan Fredrik Eckersberg. I 1852 reiser Hertervig til Düsseldorf og blir privatelev hos Hans Gude. Han logerer hos enkefru Winkelmann og forelsker seg etter hvert i enkefruens datter, Helene. Utgangspunktet for Herterviks kunstnerskap er Düsseldorf-skolen i norsk maleri, som nærmest er ensbetydende med nasjonalromantikken i Norge, der hovedtyngden av bildene er folkelivs- og landskapsskildringer. Perioden innledes med Adolf Tidemanns ankomst til Düsseldorf i 1837, og regnes for avsluttet i 1862 da Hans Gude forlot byen, selv om stedet i årene framover fortsatte å huse norske kunstnere. Düsseldorf-skolens landskapsmaleri kjennetegnes først og fremst av 2 retninger, en realistisk og en romantisk. Førstnevnte betoner en eksakt naturstudie, mens sistnevnte vektlegger mer følelsesladede landskapsskildringer. Datidens tanker om den nasjonale egenart, som gjorde seg gjeldende i Europa, og som hadde stor betydning for Norges vei mot løsrivelsen fra unionen med Sverige, påvirket kunstnerne til å male sitt hjemlands natur og folkeliv. Herterviks malerier fra Düsseldorf i 1853 regnes som hans første selvstendige verker. Etter en høst og vinter med tegning og kopiering av malerier, lot Gude elevene male motiver fra områdene rundt Düsseldorf. Et av resultatene er denne åpne skildringen fra en av høydene utenfor byen med utsikt utover Rindalen, der elven er delvis synlig i mellomgrunn og bakgrunn. Verkets titel er «Landskap ved Düsseldorf». Sollyset faller skrått inn fra venstre og skaper et motlys som videre gir belyste og skyggelagte partier i landskapet, med den mørke tregruppen til høyre i forgrunnen som dominerende element. Hans Gude skal på bakgrunn av blant annet dette arbeidet ha uttalt at Hertervig var en av hans mest talentfulle elever. Maleriet bærer preg av en klassisk landskapskomposisjon. Forgrunn, mellomgrunn og bakgrunn er inndelt i horisontale sjikt, der tregruppen binder disse sjiktene sammen. En vei fører blikket innover i landskapet mot en disig horisont, og det luftige himmelpartiet dekker mer enn halve billedflaten. Denne rasjonelle og harmoniske landskapsoppfatningen ble gradvis endret hos Hertervig i årene fram til 1856.
Skånevikskanten, eller Strandsted, som dette verket også kalt, et typisk Düsseldorf-maleri, med intens stemning, frambrakt av fargebruk og stemningskontraster i landskapet. Forstudien til dette maleriet gir et godt inntrykk av hvordan Hertevig arbeidet. I den nøkterne akvarellen hus, folk og båter tegnet nøyaktig inn, mens i det ferdige oljemaleriet har kunstneren endret på enkeltelementer og skapt et langt mer intenst uttrykk ved hjelp av en mer glødende fargeholdning og sterkere kontraster mellom lys og skygge. Oljemaleriet ikke signert og datert, men ble trolig malt ferdig i Düsseldorf i 1854. Under Hertevigs andre studieår i Düsseldorf oppholdt hans gude seg i Norge, og Hertevig fikk derfor Erik Bodom som lærer. I motsetning til Gude representerte Bodom en mer effektfull retning innen landskapsmaleriet i Düsseldorf. De dramatiske skildringene hos Hertevig kulminerer med uværsmotivene fra 1855 og 56, slik som i Rullestadjuvet, Sommerlandskap i tordenvær, Ved smien og Den gamle broen. Maleriene viser tidspunktet like før eller øyeblikket i det uværet bryter løs. Disse maleriene regnes som hovedverk fra Hertevigs første maleriperiode, som strekker seg fra 1853 til 56. Innerst i Åkrafjorden i Sunnhordland ligger Rullestadjuvet. Hertevig baserte maleriet på skisser han tegnet sommeren 1855, da han bodde på gården Milje. Gården var eid av broren til Hertevigs hovedvelgjører Hans Sundt. Folk i området må ha vært forundret over den unge maleren som oppsøkte de mest utilgjengelige stedene for å ta skisser. Rullestadjuvet regnet for å være Hertevigs mest dramatiske landskapsmaleri. Selve billedkomposisjonen dominert av to kryssende diagonaler. Den ene går fra nedre høyre hjørne, gjennom bjørketrærne og opp i selve juvet, og enda i de truende svarte skymassene øverst til venstre i bildet. Den andre diagonalen kaster et skarpt gult lys over terrenget. Lyset treffer bjørketrærne som framtrar i motlys, før det spres utover forgrunnen nederst til venstre. Fjellformasjonene og linjen i landskapet samler seg til slutt om selve juvet, der uværet trenger fram. For å understreke dramaet fjellet til venstre forhøyet og selve juvet framstillet trangere enn det det i virkeligheten. Sammen med de sterke lys- og skyggeeffektene underbygger disse elementene maleriets dramatiske stemning, som kulminerer i skybruddet over juvet. Et annet arbeid fra denne perioden maleriet Den gamle broen, datert 1856. Det friske bjørketreet sentralt i bildet og tømmeret som driver nedover med vannet setter verk i tradisjon med flere motiver av andre kunstnere fra samme tid. Motivet framstiller en kaotisk natur, to fosser kolliderer i et fall, tømmeret raser nedover med vannet og uværet bryter løs utover landskapet. I naturen finnes også spor etter mennesker, forfallne hus og en gammel bro. Side om side med de forgjengelige elementene står monumentale steinblokker og fjell, og minner betrakteren om at øyeblikkets dramatikk forbigående, selv om det kraft til å forandre. Maleriet hang i barndomsheimen til søskenparet Kitty og Alexander Kielland. Familien eide flere av Hertevigs verker fra 1850-årene, fordi faren, Jens Zetlitz Kielland, var en av kunstnerens fire velgjørere. Da Hertevig kom tilbake for å ta fatt på sitt tredje semester i Düsseldorf, ønsker ikke enkefru Winkelmann å ha med hus lenger. Trolig har forelskelsen mellom Helene og denne svært så ubetydelige landskapsmaleren fra Norge vært grunnen til at han måtte søke logi et annet sted. Den ulykkelige kjærligheten og vanskelige sosiale forhold i Düsseldorf var nok medvirkende årsaker til at Hertevig gjennomlevde en psykisk krise. Han klaget over helsetilstanden til sin velgjører Sundt, og i april 1854 avbrøt han studiene og reiste hjem. Tilstanden skal ikke ha bedret seg, og i 1856 lot han seg frivillig innlegge på sinnssykehuset Gaustasyl i Kristiania. Legene antok at Hertevig led av en art schizofreni, noe man i dag usikre på om kan ha vært tilfelle. Men sikkert det at Hertevig i 1858 ble utskrevet som ikke helbredet. Han ble umyndiggjort, velgjørernes støtte opphørte, og kontakt med kunstmiljøet ble brutt. De neste 7 årene bodde han hos sin onkel på Borgøy i Tysvær.